Da har vi kommet til Just Look, og det etter Titanic og To Mina Song, og det Elisabeth Sagmo som eier hesten og kjører og trener og gjør alt med hesten. Gjør ikke det, Elisabeth? Jo, jeg gjør det. Det en andelshest. Den har solgt ut i andeler, men ja. Det jeg som har treneransvar og treneren og holder på med den i det daglige. Ja. Har det vært ordentlig i vinter, eller har det gått greit? Ja, det har gått veldig bra. Ja. Det har jeg. Du har fått trene som du ønsket? Ja. Kjørt distanser, eller har du? Vi har kjørt opplegget til Gunnar Gjerstad. Ja, flott. Så vi har vært oppe i 10 000 meter nå i god stund egentlig, og begynt å kjøre intervallet for en måned siden. Ja. Og da kjører vi 6 intervaller på 500 meter cirka i 50 fart. Ja, og det tar den fint. Og det går fint. Og så du var ute i banen her nå, var jo veldig fornuftig og gikk jo veldig fint da. Ja, han var veldig flink. Ja. Så det er veldig moro. Han blir fremover hvertfall, så ja. Det er gøy. Ja, det må det. Og på mønstensløpet, tenker du de tar dem? Jeg håper å ta de nå i juni. Ja. Ja. Og etterpå det, hva tenker du på da etter det? Da blir det beite. Ja, en måneds tid. Ja, i hvert fall 4 til 6 uker. Ja. Og så kan vi starte opp igjen på høsten da. Og så klart et start som treåring. Ja, jeg håper det. Ja. Jeg ønsker deg en god sommer og lykke til videre. Tusen. Ja. Da har vi Rukstadfaksen, den etter Voiefaks. Og her er vi nå, det er Knut Høydalen. Ja. Knut, hvordan er det med Rukstadfaksen? Er den i form? Har du fått trenet bra i vinter? Ja, jeg har trenet veldig bra. Synes jeg. Det har ikke vært noe avbrudd. Nei. Så det har gått veldig fint. Jeg har fulgt opplegget i grunnen her og begynt litt nå med litt mer fartslek. Da. Ja. Og i dag gikk den jo veldig fint her. Ja, jeg synes det. Han har mønstensløpfarten inne glatt, den her. Ja. Hva er planen er å kjøre mønstensløp så med det? Kjøre mønstensløp og så få slepen på beite litt. Da. La han få litt beite. Ja, vi har en måned, i hvert fall en måned. Ja. Ja, det tror jeg er fornuftig. Jeg hører de fleste vil det nå, så ja. Han fortjener det. Gjør han ikke det? Han har vært så flink. Jo da. Det har vært veldig greit. Ja. Litt frest når han kommer ned her, men... Ja da, det er her han skal bruke kreftene til slutt. Ja. Derfor jeg ønsker en god sommer og lykke til videre, Knut. Jo, takk for det. Da står vi med hesten med 20. Du er med for første gang. Da må du presentere deg selv og hesten. Navn og stamme og... Tine Omdal heter jeg. Ja. Hesten heter Unaffected og heter Norwell Sanover og Beauty Tatjana. Ja. Hva kan du si om hesten din med trening og greier i vinter? Jo, han trener fint. Ja. Så da er det bare på tide å få litt fart i beina på. Ja. Så da... Ellers er den helt herlig å holde på med. Ja. Og du er planene fremover nå, er det... Mønstringsløp i juni, håper jeg. Ja. Og du har vært med på sånne fellestreninger her på Korskommunen? Ja, det har jeg. Og føler du har hatt utbytte av det? Det har jeg. Ja. Han har jo hatt kjempegodt av det, så ja. Han lærer mye av det. Ja, og dere har vært flinke til å kjøre sammen og avpasse farten. Ja. Ja. Ja, da får jeg bare ønske deg lykke til videre. Takk skal du ha. Da står vi her med hest nummer 44, står det. Det er Tigson Bonanza. Du er med for første gang her. Kan du få se stammen på hesten og så presentere deg selv? Ja, jeg heter Lisa Moen. Ja. Han heter Text Me. Eneste norskfødte toåring heter Text Me. Ja. Mora var? KLM Blackbird. Ja. Er du fornøyd med hesten din? Ja, han er veldig fint. Ja. Har du hatt den lenge, eller? Jeg kjøpte den på auksjon i høst. Ja. Og du får trene bra i vinter også? Ja, da. Så du har kommet snart klar for mønstringsløp? Ja, jeg melder han i morgen. Er det det? Ja. Vi så han i banen her, han var jo oppført seg helt perfekt. Ja, da. Har du vært med på fellestreningene her nede også, eller? Nei, det har jeg ikke hatt mulighet til. Nei. Så du har fått trene bra, så det er bare å melde? Ja. Kan planen etter mønstringsløpet? Nei, vi bare fortsetter å trene. Fortsett. Skal ikke slippe ut en måneds tid? Nei. Nei, da var det en fin hest, så derfor ønsker jeg lykke til videre. Jo, takk. Da har vi kommet til Impression, han er etter Titanic og Targe Lily, og det er Bjørn Rukstad som eier hesten, men du heter? Tonje Fjelland. Ja, og det er du som steller med den og trener. Ja. Er du fornøyd med hesten din? Ja, jeg er litt giret, men... Ja. Du har jo vært ute i banen og kjørt et hit også, og den er like fresk. Ja. Ja, da tålte den i hvert fall den turen. Hvordan har treningen gått i vinter da? Jo, det har gått bra. Vi måtte jo operere beinbiter i november, da, så vi bare satt litt tilbake da. Ja. Men ellers har det gått bra etter det. Det har ikke noen komplikasjoner etter. Nei, det ser bra ut. Ja. Ja. Og planene fremover da? Nei, det er jo, vi må ta noen baneturer til da, og så prøve å få kjøre mønstring. Se om vi får kjørt mønstringsløp på kart. Ja. Og etterpå det så bare trene på, eller? Ja. Mm. Ja, det var flott hest. Da får jeg ønske lykke til og en god sommer. Takk. Da har vi kommet til Nobody, den er etter Titanic & Soft Gunslinger. Det er Tone Turnbull som eier hesten og trener og steller med den. Hva kan du si om hesten din?
Nei, hun en veldig ukomplisert grei her, og har i grunnen gjort alt riktig til nå. Har du følt for å trene deg bra i vinter? Ja, det har vi. Hun ble forkjølet her i desember, og, sånt, og det tok litt tid, så da ble det et lite opphold. Ellers så har vi fått trent som vi har ønsket. Denne hesten har jo noen bra søsken, da, så blir denne her like god som de andre. Ja, det får vi håpe. Ja. Hun har allerede gått mønstriksløp. Har de gjort det? Ja, det gikk fint. Det gikk veldig fint. Det første? Ja. Og det andre? 26,5 gikk hun da. Jøss. Så det så veldig fint ut. Ja, neste tar du den samme, eller? Ja, vi prøver å ta den nå i slutten av måneden, og så skal hun på beite etterpå. Ja, for å få litt fri. Ja. Fortjener det? Ja. Ja da. Ja, det er godt da. Ja, det er sant det. Ja, så da blir den beste i familien da, kanskje? Ja, vi får håpe det. Ja, for jeg ønsker en god sommer, og lykke til med hesten videre. Ja, takk for det. Da så vi her med en fin hest, så da må du presentere deg selv og hesten. Elisabeth Eide. Ja, og hesten din heter? Tequila Sunrise. Og den er etter? Den er etter Raja M og Thorvald Palema. Oi, det var jo en stor hest da. Ja. Har du fått jobba bra med i vinter? Ikke så mye som jeg ville, for det har vært noe småtteri. Ja. Øyeskader og litt forskjellig, men her har fått gjort noe. Ja, du føler at det er litt rute til mønstringsløpet? Nei, jeg gjør egentlig ikke det. Nei. Og jeg er litt sta og trassig og sånn, så jeg jobber litt med det. Har du kjørt sammen med andre, eller? Ikke så veldig mye. Jeg har vært mye alene, og det synes jeg var veldig kjedelig. Så, men nå har jeg fått litt mer selskap, da. Ja. Det gikk jo fint her i banen her i dag, da. Ja, det var litt fint lenge. Ja. Det er jo ikke ville mer. Ja. Ja, da får jeg bare ønske deg lykke til videre i sommer, og så blir det mønstringsløp snart. Jo, tusen takk. Ole Einarsheim, du er veterinær og har vært med på alle samlingene her på Klosskogen. I dag var det noen, skal begynne med toåringer først da, hva kan du si om de toåringer? Ja, vi begynte jo på en litt annen måte i år. Vi hadde alle i banen først, så det var en spesiell opplevelse. Aldri sett så mye fint trav blant toåringer, både kalde og varme, så dette her, det ser bra ut. Ja, så her blir det mye fine travere til neste år. Ja, det er det nødt til å bli. Ja, ellers sånn generelt har de vært flinke til å stelle og... Ja, og trene? Absolutt. De har kommet langt, veldig mange, og til og med de med åringer har jo drevet noen helt fra i høst med tommekjøring, så de har lagt mye arbeid, de fleste. Hvis det er toåringer, var det noe hovne bein eller noe småte linn? Nei, en par av de er allerede operert for løse beinbiter, og det ser bra ut. Så ellers har det vært lite anmerkninger. Ja, ja. Så det er bare for dem å trene på? Ja, bare å kjøre. Det er noen som sier at de vil kjøre mønstringsløp og slippe på havn en måneds tid. Hva synes du om det? Jo, et beiteopphold har alle gått av. Ja. Så det, vi har gjort så mye med det nå at å være i naturen en måned eller to, det har de bare gått av. Ja. Dette er ikke ut så mye av det? Neida. Nei. Så det var toåringer, så det bare ønsker dem lykke til videre da. Ja. Så har det vært å sett på alle åringer kan ta toord om dem også? Ja, der var det... Litt sånn bob-bob, noen litt for tynne, noen litt for feite. Ja. Så det er ikke alltid like lett å treffe der. Ja. Men de virker fornuftige, ikke noen anmerkninger på fyllning i bein. Ja. Mange har fortsatt ulvetenner, eller alle har vel ulvetenner av de åringene jeg har sett på nå. Ja. Men det går an å gjøre noe med. Ja. Så da kan vi bare ønske dem en god sommer, og da beite, det er vel det som er viktig for dem nå? Det er det som gjelder for de nå. Ja, så kommer jeg igjen til høsten. Ja. Da sier takk for denne gangen, Ole Einar.